Hallo, alle sammen. Adrian tilbake med nok et mission for Hitman Absolution. Dette er Operation Sledgehammer, og det er nummer 16 i serien. Og jeg må jo fornevne det at ja, du er faktisk på kanalen The Game Writers. Har du sett? Veldig hyggelig å snakke innom. Let's go. Det første vi gjør, trykk på brannalarm. Det er ikke så veldig mye mer anti dette rommet å gjøre. Det er to måter å ta ut vakter på. En kjapp måte og en treg måte. Dette er den kjappe. Den trege er hvis du går tilbake i stolen hjemme der og venter til at han... eller, setter deg tilbake i stolen, later som at du fortsatt er bundet. Og venter til han har snudd seg. Jeg velger å gjøre denne måten. Funker fint. Så skifter vi til politiuniformen. Og følger interne policy med å gjemme kroppen. Det er litt greit, ellers så får vi minuspoeng. Det vil vi ikke ha. Alright, og så går du unna. Jeg har funnet ut instinkt. Jeg er blitt veldig fan av å bruke det. Så jeg bruker instinkt der jeg kan. Fordi at for hvert checkpoint du har, får du nytt instinkt. Jeg har i hvert fall fått følelsen av. Ta litt medisin her, så det er godt for sjela. To om dagen er godt i magen, eller hva faen heter. Og så beveger vi oss videre. Det, altså det er grunnen til at jeg tar helse, rett og slett fordi hvis det går til helvete, så kan jeg ha litt moro før jeg dør. Så det er kun derfor. Du trenger ikke å ta det hvis du gjør alt på... vi tar jo ikke noe skade, sånn sett. Annet enn hvis man fucker opp. Så venter vi på denne fyren, som nynner på en forferdelig dårlig melodi. Synge kan du ikke. Det skal du ha. Så er det bare å liste seg forbi her, og så lenge du er på min timing, så er det, går det veldig greit. Ikke noe problem. Og her ligger Silver Balls, som er en som vi må ta med oss. Og holstre de med en gang du plukker de opp. Det er veldig viktig. Så er det bare å bevege seg videre her, og i det du runder hjørnet her, bruk instinkt. Helt til du kommer inn til her og trykk, sånn at du croucher med en gang inntil. Det er veldig viktig. Når du reser opp, så må du også trykke instinkt rimelig kjapt etterpå. Og hold det helt til du kommer til døra. Og det var checkpoint 1. Veldig kjapt og greit. Jail escaped. Så lett kan det være hvis du er 47. Alright, her går det også unna. Jeg har funnet en veldig kjapp vei å gjøre dette på. Så hvis du synes det er litt vrient å få det til på min måte, så ta deg bedre tid. Altså du kan fortsatt følge min path, min sti måte å gjøre det på. Bare, du må bare vente litt lenger og time det bedre med vaktene og sånt. Dette er tross alt øving, øving, øving. Og øvde inn en sti på en måte da, kan du si. Det jeg gjorde der, som du hørte, er snake med hen, og så løper jeg litt helt på slutten, fordi at det er som om vi er i suit, de hører deg med en gang. Og det er fint, for da kan vi få han til å komme mot oss. Og her er et veldig fint sted å ta han ut. Og ta på oss hans uniform. Så da. Og så gjemmer vi kroppen. Og nå beiner jeg det jeg kan. Det er som sagt ikke lett i det hele tatt. Det ser kanskje lett ut, men det er ikke det. Akkurat her er det passelig lett. Men når det er på min timing, så går dette fint. Løp her, her er evidensen. Plukk den opp. Og du ser alle vakterne er snudd vekk fra meg, så det er veldig greit å treffe deg. Hvis ikke du gjør det, så må du bruke litt mer tid. Men herre min, hvis du har god tid, så er det ikke noe på rett i det hele tatt. Ok, her går det veldig kjapt. Her kan du også distracte de og alt mulig, så det er ikke noe vanskelig å komme forbi. Det er bare jeg synes det er litt kult å se hvor fort kan jeg gjøre det. Og her ser du, nå treffer jeg akkurat imellom de to, så det er veldig fint. Og her må jeg bruke en distraction. Sånn, venter etter de har snudd seg, der. Så lister jeg meg stilt på tårene, og vi skal ut og røve. Eller skal vi kanskje ikke, men. Alright, sånn. Da er vi forbi de, og så venter vi litt her. Og da ser du det, det ser ut som at det er helt idiot, står så nærme de. Men de snur seg altså ikke og ser hva som faktisk er bak de. Flott good going vakter. Jeg kommer ikke til å ansette dere hvis jeg noen gang starter et security-selskap. Det er jo for sagt. Ok, nå angående security, nå kommer vi til et område som er helt sykt mye vakter. Og som du ser, jeg hoppet over første del. Da løper du rett og slett bare ganske langt, så når du restarter en checkpoint, så havner du der. Jeg vil anbefale deg å gjøre det hvis du vil følge min timing, for timingen er annerledes hvis du restarter, altså begynner checkpointen helt fra begynnelsen av. Sånn, så venter vi der. Og dette er timing på høyeste nivå, altså, bare så det er sagt. Egentlig så er det bare om å gjøre å være så kjapp som mulig. Det er ikke så vanskelig faktisk, for det er sikkert 40 vakter her inne, men med å gå denne veien her så unngår du i hvert fall 70% av dem. Så venter vi litt her. De her, det er utrolig da, de har 40 spesialsoldater, og ingen... jeg vet ikke, de vet virkelig ikke hva de holder på med, synes jeg. Det er liksom sånn, det er ikke veldig vanskelig å komme forbi dem, og det er utrolig mange av disse vakterne. Sånn.
Det ser ut som at du er henne i han, og det er du faktisk, men han bryr seg ikke om det. Åja, det var noen som var henne i meg, ja. Ja, ja, shit, jeg står bare og ser en annen vei. Sånn, så må vi bruke litt distraction igjen. Og hvis ikke du har plukket opp den hammeren som jeg har gjort der, så plukk opp noe annet på veien. Jeg gjør sånn at jeg hiver han over, jeg holdt nesten på bommen, men du hiver han over de tønnene du ser. Du må hive han helt over den reolen, så han går bak reolen. Her er evidensen. Du ser det er bra timing. Alle vakter er snudd vekk. Og nå ser du, nå er den andre vakta. Den er helt bak de der, bak den reolen. Og det gjør at vi kan helt ubemerket gå videre og ut her. Og så ble jeg litt i tvil, for plutselig så fanken hvor skal jeg nå hen. Fordi tross alt, jeg trodde faktisk det var enden av checkpointen. Så jeg har faktisk aldri vært her før. Dette er første gang jeg løper den veien. For det, hver gang jeg holder på å gjøre ferdig en checkpoint, så restarter jeg det. Da skjønner jeg at, ok, nå har jeg veien, og så bruker jeg bandicam, så tar jeg opp. Om igjen, til jeg har det riktig. Så, men det er noe så, det gikk jo rimelig greit. Siste checkpoint. Det er faktisk et lite checkpoint, eller på slutten også, men det gjelder ikke. Det kommer ikke på ratingsystemet, så det er egentlig bare 4 checkpoints, for det om det er 5, på en måte. Her er det bare beinet, det du er mann for. Litt sånn som i de forrige Hitman-spillene, hvor du løp halve missionet, men heldigvis er det ikke så mye her i Absolution. Men vi må i hvert fall løpe hit, gjemme det her, plukke kniven. Så må vi vente litt, så ser du den vakten kommer gående der. Fordi han er der, så, ja, så hang jeg fast i tønnene. Lim, da har jeg fått lim på ryggen. Ok, og så når han har snudd seg, så legger vi oss bak her. Åh, her må du stå, helt stille, fordi det her går en del vakter forbi her, så du må være kjapt henne i crouchen her. Og hug the wall, som de sier. Eller iskremmaskinen, eller fanken det. Så venter vi på at han har snudd seg, sånn som det. Og i det du er her, så kan du begynne å løpe, så lenge du er i crouch, selvfølgelig, og du vil høre, nei, stopp med den der jævla løpingen din. Men det er bare en som ser at du løper, men du er så langt vekk at han reagerer ikke på det, annet enn at han ser at noen løper. Sånn, så forstyrrer vi samtalen, som jeg har blitt fan av å gjøre, som jeg har sagt før, mange ganger. Og da kan vi enkelt, ja, nå må vi vente, nå ser du det vakt helt opp til venstre der, vi venter til han har snudd seg. Der, det er vårt Q. Så kan du bare beine det du er mann for, helt til du kommer hit, så må du gå forsiktig, for her er det en som ser deg langt der borte. Hvis du løper, så vil han oppdage deg. Hiv kniv rett der, ikke for langt. Nå heiv han egentlig for langt, heldigvis var vi heldige. Og bruk instinkt. Og crouch inntil veggen. Plukk opp evidensen, som det tar veldig lang tid noen ganger, men det går greit. Og instinkt igjen. Til du kommer her, crouch inntil veggen, sånn. Og nå er det egentlig klarbane utenom han til venstre. Ikke bli sett av han. Det har jeg gjort en gang, og det er så irriterende når du egentlig er klar til. Og så, nei, du sitter på siste vakt. Soleis, da kommer vi til checkpoint 5, som egentlig ikke er en checkpoint. Det er bare en sånn avslutning på missionet, så dette gjelder ikke. Det er egentlig, jeg tog det bare med for å liksom ha alle checkpointsene da. Men jeg har kuttet vekk alle cutscenes, sånn. Det er masse kule cutscenes, spesielt den siste hvor den der Ave Maria-sangen kommer, som er typ som er liksom blobmon i musikken. Ah, jeg fikk nesten gåsehud altså. Så, se cutscenesene her, de er episke. Men jeg kutter de vekk for the good of the walkthrough. Ok, her er det bare du kommer inn i en slags instinkt-mode, så det er bare å gjøre som du gjør når du bruker instinkt og sikter på folk. Og skjøyte den opp i kista. Veldig godt gjort. Ok, som du ser, kutter vekk checkpointsen, men den er jo bare å se på når du selv spiller missionet. Det er et fantastisk morsom mission, for det om vi ikke tar liv av noen. Ja, vi tar liv av han på slutten da, men den gjelder ikke. Som du ser, shadow, det er ingen targets, det er høyeste rating du kan få. Du kan selvfølgelig få høyere score, men ikke høyere rating. Jeg håper dette var en brukbar walkthrough. Kommer med mission 17, så fort jeg har mulighet. Joys, vi nærmer oss faktisk slutten. Until then, ha en strålende dag. Hei da!